får du Tele2-abonnement hos Euronics. Det betyr små bills og rimelige telefoner, som denne Samsung-mobilen til bare 198 kroner. Men fort deg, tilbudet gjelder bare frem til 15. februar hos Euronics. Når hver dag krevende, blir enkle gleder en gave. Betal for dem hver dag med Visa. Love every day. Ja, jeg jo ganske ny her, og det en person her på kontoret som på meg hele tiden. Jeg tror at den flørter med meg. Ja, men hvem det da? Bosse. Bosse? Ja, han rødhåret svensken. Ja, jeg vet hvem det Hallo, gammel. Puss, puss. Vad mysigt. Ja, jag tänkte vi skulle snacka lite. Ja. Mm. Vad gott. I skivor också. Det är väldigt praktiskt. Mona, hur plejer du ansiktet ditt ordentligt? Först fjärnar du smink med bomullvatten och sminkfjärner, smuts med rengöringskräm och vatten och så friskar du upp ansiktsvatten och bomull och till slut ger du huden plejer med fuktighetskräm. Oj, det gick fort. Det är kanske bäst vi tar det en gång till. Vaseline Intensive Care Mild Facial Cleansing Wipes både renser og pleier huden i en bevegelse. Den fjerner sminke og smuss og etterlater huden ren og sunn. Enkelt, ikke sant? Skuddet i Coop og betaler ut over en halv milliard i kjøpeutbytte til alle våre medlemmer. Coop. Litt ditt. Når den lille tigeren din utforsker den store verden, er det viktig at han har et trygt hjem som venter. Et hjem hvor han får alt han ønsker og trenger. Og med de nye oppskriftene er Viskas porsjonsposer enda mer fristende å komme hjem til. Katter ville velge Viskas. Look, Daddy! It's Super Smallville! Nå tilbyr vi Nokia 6101 til kun 686 kroner. Denne lekkere og brukervennlige telefonen selger vi i kombinasjon med vårt abonnement, som kun koster 45 kroner i måneden. Med alle våre mobilabonnement ringer du automatisk til samme pris i og til Sverige som i Norge. Bestill i dag på tele2.no. Med enda et par ute. Er det konkurransen som har tilspisset seg, eller er det desperasjonen? Jeg vet at vi kanskje er blitt seriens dyreste par, men vi har vært hver krone. Ikke gå glipp av det forrikende direktesendershowet Skal vi danse på TV 2 søndag klokken 19.30. Greier en person å utkonkurrere 100 mennesker? Dette blir stort! Norges største gameshow. Se alle mot TV 2 i kveld klokken 20. Programmet presenteres av Foss Bad og apotekkjeden Ditt Apotek. Idol-Jorunn, både på scenen og helt privat. Se hennes egne videoopptak,
sammen med familien. Det bord og takk. Og hør Jorunn snakke ut om romanserykter, mediepresse og fremtidsplaner. Hjertelig velkommen til denne spesialutgaven av God kveld Norge. Og akkurat nå så befinner jeg meg i Oslo Hotel, Hotel Bristol, og det ingen tilfeldighet. Dette hotellet har nemlig vært idolvinner Jorunn Stiansens hjem helt siden februar.